Petter og Geir, følg med. Ja. Oi. Oh. Altså, Anne Holt er jo en markert homofil. Så det kan... Nei, hun også. Nei, jeg tror det, Geir, at det er denne homo... bokklubben, ja. Som er foreslått nå. Ja, men det finnes jo allerede. Ja, det... Mat og vinglede heter den. Ja, nei. Det er første gang jeg leste om dette forslaget her, så tenkte jeg jo på vervepremien. Ja. Ja, hva skulle det vært? Nei, jeg vet ikke, det bare kom til meg, liksom, sånn, plutselig. Rosa lateksfrakt i pudderen. Det er altså homobokklubben. Ja. Omsider, sier jeg bare, altså. Mm-hmm. Så mange ganger jeg har vært i bokhandelen og blitt stående bak homor som hviler ikke finne bøker og sånn. Og det, har du ordentlig uflaks, kommer bak en sånn lang gruppe med homor som skal ut og handle bøker. Jeg kan ikke tenke meg noe verre, altså. Ja, for hvilke bøker er det de tenker seg? Homobøker? Ja, men det kan jo hende at menn føler litt mer nærhet da, hvis de er en skikkelig målgruppe. De leser jo ikke romaner, har ikke språk på følelsene sine eller noen ting. Men du forutsetter at da at menn vil ha språk på følelsene sine, er mulig at... Nei, jeg tror ikke. Men hele greia ryker jo, for uansett blir det homobokklubb, noe jeg håper i hvert fall, ja. Så vil jo ikke Anne Holt ha bøkene sine der, og da er vi jo like langt. Ja. Da får vi jo disse køene med homor som skal ha homobøker i bokhandlene. Det jeg ser frem til, det er barnehomobokklubben. Ja. Sånn, Mikkel kjøper skjorte. Ja. Mikkel og vennene hans ser på Grand Prix-finalen. Jeg trodde det. Bopsi-barna på nye eventyr. Men du leste vel Hardy guttene, du tenker? Hardy guttene! Altså... Jeg vet ikke om dette Dagbladet skrev om dette her. For at i familie som er homobokklubb-forslaget, så hadde jeg da intervjuet Knut Olav Åmås, som er redaktør i Samtiden, og høyt profilert homofil mann. Han mente at dette er et godt tiltak, vi trenger en homobokklubb. Og overskriften i Dagbladet, trenger ny kanal. Hvis ikke det er en homovits. Da forlater vi den oppgaven, tror jeg. Så går vi videre. Forfatter Anne Holt protesterer mot at de norske bokklubbene starter en egen klubb for homofil litteratur. Ja, unger skal de ha. Men bokklubb, det vil de ikke ha. Heidi og Knut, overskrift her. Det blir nok noen kvinnfolk på oss i kveld. Det er titlen på den nye romanen til Pernille Rygg, som blir åpningstilbudet i homobokklubben. Kunne vært det, ja. Men det er ikke det. Nei. Heidi og Knut. Fem ord til dere. Kne, ape, homo, ski og luksus. Homo, ski. Det er sånn vanlig ski med dobbelt sett bindinger. Nei. Nei, det er ikke riktig. Det er vervepremien i den andre homo-ski. Homo-ski, er det er såkalt stumpeski? Homo-luksus. Det er når homofile ønsker seg, når de unner seg noe ekstra. Som for eksempel... Som for eksempel en fin homobok. Eller billetter til Helmut Lotti. Ja.